Dressing, norsk dressing. Norsk kaffe. Og norsk majones. Olje, penger og øl. Nei, ikke øl. Olje, penger og priser. Ja, hvor er det? Nei, anlegget. Ja, anlegget. Crack og syre, liksom. Ja, olje, penger og anlegg. Ja. En, rulle klærne, da tar det mye mindre plass. Du må jo ha med lommeboka, da. Og noen påstår tannbørste. To, ikke pakk kofferten helt full, sånn som jeg gjorde. Nå kan jeg ikke shoppe. Og kan. Og tre, ta og matche antrekkene før du pakker dem ned, så vet du at du har ting som matcher hverandre. Ellers så liker jeg egentlig å reise så løsrepet som jeg kan. Jeg gjorde saklig igjen. Pass, penger, mobiltelefon. Ferdig arbeid. Pass, pengeboka, toalettsaker. Antibiotika, tamponger. Startkabler. Ja, selvfølgelig. Pass, lommeboka og toalettsaker. Ja, det er briller, penger og pass. Og klær må vi ha i kofferten. Og briller. Ja, for den som behøver det, så må vi ha det. Ja. Hvis du har passet, så kommer du deg trygt ned. Ja. Hvis du har humør, så får du bruk for kondomene. Så får du bruk for kondomene. Ja, det er logikk i alt. Ja, så der er jo alt, tror jeg. Nettopp. Pass. Humor. Kondomor. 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 Ja. Høreapparat, ja, det har vi vist glemt. Ja, det må du ha. Jeg burde da sagt det, da. Ja, det må jeg ha. Jeg lever helst etter innfallsmetoden. Asbjørn, kjempebra.